denne uken er ukens vinneraksje. Ja, jeg gikk ned, jeg. Den spakulen, den stolen jeg trykket, den skal vi ikke trykke. Jeg tror det var Eline som trykket på fader. Hva gjør vi her? Da var du opp igjen. Å, hjelp. Ja, han, jeg tror han sa... Men han gjerne for å kaste alle lederne. Han fikk nye styremedlemmer, likte ikke hva de sa, kastet han ut. Han har fått en veldig fin styreleder. Men nå har han fått en veldig fin styreleder på plass, som han virker å kommunisere godt med. Og han har fått en ny finansdirektør, som er ganske viktig. Og jeg tror det virker som han prøver en ny strategi, for at han har vært veldig stille. Han røker fisken, ikke sant? Han røker fisken. De er verdens største røkelaks. Ja, nettopp, så det handler om. Og da han ble tatt i fjor, for da var prisen så høy, plutselig, ikke sant, over 40 kroner. Så den laksen han kjøpte inn for å røke, kostprisen var for høy. Så fikk han ikke nok marginer på det ut, ikke sant? Men nå går det bra, altså. Ja. Ja, nå går det. Jeg tipper at Emilie skal opp og se priser på den der. Ja, vi kan også nevne at en del sånne fôr... Vi kan ta det. Ja, fôrselskapet går veldig bra. Og det er positivt med tanke på at Cermaq er jo... Fôr, det er Cermaq, det. Ja, og de leverer tall 3. mai, og da venter vi at de kommer til å levere mye bedre. Der kommer jo også kanskje Marine Harvest inn. Ja. Har vi fått mer news på dette fôrprosjektet til Marine Harvest? Nei, det har vi ikke, og det blir veldig spennende å følge med på det, for det kan absolutt utvikle seg til å bli medlem der også. Men vi kan kanskje bare nevne sånn... Mm. Ja. Rundt 1% var det vel han... Ja, men det sjekker vi fra 1 til 1,25 da. Ja, så vi sier at vi har bestemt... Vi skal sette ned... Vi illustrerte med et lite fall der i stolen. Vi ser ut til å bare ta den spaken på høy venstre side. Her, ja. Det prøver vi bare å gjøre hvis noen veldig kino som er veldig uenig med det jeg sier. Nå vi går tilbake og sånn... Kan du, hvem er det som, er det den? Der, ja. Jeg kom bort til den, nei. Så var den. Ja. Det var bedre. Du må ikke si så mye rart, da går det rett. Men det var jo veldig fint å illustrere nedgang med fall. Altså, det jeg legger frem med rentebane, der jeg sier at det er 100% sikker at vi kutter renta til 1%, enten i mai eller juni. Også er det en bitteliten sannsynlighet for at rentene skal under det, men ellers så tror Norges Bank at mest sannsynlig så er rentebunnen 1%, og så skal den være uendret i lang tid. Så de vil jo sende ned renta, men de har lyst å vente litt. Og det er jo om de